Ordstyret, landsmøte og alle dere andre. Vi lever i dag i slutten av oljealderen. Mens fortjenesten og avkastningen i oljebransjen synker raskt, har verden aldri før sett en lignende satsing på fornybar energi. De største og rimeligste oljefeltene tappes i dag for de siste dråpene, mens oljeressurser som oljesand og skiferolje, som er vanskeligere tilgjengelig og som er mer ressurskrevende å utnytte, står igjen. Legger man til det sterke fallet i oljeprisen, ser man fallende lønnsomhet i oljebransjen. Og når til og med Erna Solberg får seg til å si at oljeindustrien ikke lenger vil være vekstmotoren i norsk økonomi, da bør varsellampene lyse. Og så er det noen som mener at fornybar energi er et dårlig investeringsområde for Norge. Men Danmark satser hardt på offshore vindmøller, og er en av verdens største produsenter av vindmøller. Vel, Danmark har ikke bedre offshore-ekspertise enn Norge. Danmark har ikke mer hav enn Norge. Danmark har ikke mer kapital enn Norge. Når de kan satse, så kan vi. Når man i USA, Storbritannia, Danmark og Sverige finner fix-it-yourself solcellepaneler på IKEA, når Tyskland på en god solskinnsdag produserer mer solkraft enn hele Norges vannkraft, kan Norge, som på jordkloden bare ligger noen få breddegrader nord for Tyskland, og satse på solkraft. Når Norges bølgekrafteksperter fra Universitetet i Ås eksporteres til Storbritannia, bør Norge med vår lange kystlinje og satse på bølgekraft og tidevannskraft. Når Avinor og Gardermoen kan kjøres frem store anlegg for geotermisk varme med fortjeneste, kan staten følge etter og benytte energien som ligger rett under bakken. Alle grafer, all statistikk sier det samme. Ikke bare for klima og miljø, men for verdensøkonomien. Pilene for oljeindustrien peker nedover. Pilene for fornybare energier peker oppover. Dette er ikke min mening, dette er en faktaopplysning. Oljealderen er nå over. Vi må omstille oss, og vi må omstille oss nå. Derfor håper jeg vi denne helgen vedtar en offensiv og tydelig klimaresolusjon. Godt landsmøte! Da har du pådratt deg en replikk fra nummer 161, Alf Henning Heggheim. Takk for det, gode landsmøter. Jeg tror representanten her som hadde ordet tar styggelig feil. Oljealderen er på langt nær slutt. Det er 50-100 nye år. Takk. Ønsker svareplikk. I fare for å gjenta meg selv, så peker pilene nedover. Det blir dyrere og dyrere å utvinne olje. Lønnsomheten i industrien faller. De fornybare næringene vokser frem og blir mer konkurransedyktige. Det blir mer masseproduksjon, det blir lavere produksjonskostnader. Det er veldig, veldig åpenbart at fornybare næringer, det er fremtiden. Tusen takk. Da er det nummer 4, Caroline Bjerkeseth, deretter nummer 296, Monica Kjønna.